亲母亲，目睹着风声那边，莫给来了tärnes krig, hvite hus i hver en vik, sjøsprøyt over glatte skjær, ingen lekse, ingen klær, men vet du hva det beste er? Jo, hele øya er full av svarte, søte, store bjørnebær. Og himmel, kinn mot kinn, motor tøff og sønn av vind, måken reier og terneskrik, og hvite hus i hver en vik, sjøsprøyt over glatte skjær, ingen lekser, ingen klær, men vet du hva det beste er? Jo, hele øya er full av svarte, søte, store bjørnebær. Jeg skulle
Lille Estella har kjøpt meg en iskrem i stad. Lykta går rundt, jeg blir svimmel. Himmel er jorda, og jorda er himmel. Kvelden blir dagen, og dagen blir kveld. Kom, bli med og kjør karusell. Bertha, du en deilig maskin, og alle som arbeider her glad for hjelpen din. Bertha, kjære Bertha, det ikke noen som deg, og når vi programmerer deg så går det i en feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Om dagen det klikk, om natten røde blink fra en glad computerhjerne. Noen har sagt at du et geni, og jeg tror på det så gjerne, gjerne. Bertha, kjære Bertha, ja du noe for seg, og når vi programmerer deg så går det i en fei. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Det klikk,
om natten røde blink fra en glad computerhjerne. Noen har sagt at du et geni, og jeg tror på det så gjerne, gjerne. Åh, oh, Bertha, kjære Bertha, ja, du noe for seg. Og når vi programmerer deg, så går det ingen feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Langt, langt borte som vi kaller Gompeland. Vil du bli med? Skal vi nå fortelle deg om Gompeland? Jeg en gomp, og punky kalles jeg. Vimsete, men ellers snill og grei. Du blir så glad i en gump, hver gang vi skal pusse nebbe, glad i en gump. Når vi sier hei på deg, glad i en gump. Når vi bruser lett med fjøra, gumpene vi bor i Gumpeland, glad i en gump. Hvem nå det? Jeg jogger, og jeg jogger hele dagen. Nå skal du se at vi to skal ta deg med til Gompeland. Hjemme hos oss er vi mange fler. Vent nå litt, skal vi fortelle mer. Du blir så glad i en gump, hver gang vi skal pusse nebbe, glad i en gump. Når vi sier hei på deg, glad i en gump. Når vi bruser lett med fjøra, gumpene vi bor i Gumpeland, glad i en gump. Blir så glad i en gump, hver gang vi skal pusse nebbe, glad i en gump. Når vi sier hei på deg, glad i en gump. Når vi bruser lett med fjøra, gumpene vi bor i Gumpeland, glad i en gump. Det har vært så langt å gå, men vi er snart fremme nå. Han ikke tom, han min bror. Hvis du spør om jeg trett, svarer jeg bare lett. Han ikke tom, han min bror. Jeg kan kjenne med min arm at hans kropp febervarm. Han ikke tom, han min bror. Han har gått så mange skritt,
derfor må han sove litt. Han ikke tom, han min bror. Bror over åser og fjell gjennom skog, bare hvil deg mot min rygg. Bror, jeg skal være deg hjem til et sted hvor du trygg. Det har vært så langt å gå, men vi snart fremme nå. Han ikke tung, han min bror. Hvis du spør om jeg trett, svarer jeg bærer lett. Han ikke tung, han min bror. För er berätta vad en gosse gjorde, det är nu länge sen. Men nog lever minnet kvar i Smålands sköna dalar, Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem. Gud, geda mig som barn han var, ej värre tänkas kan. Och Emil var det namn han bar, ja Emil hette han. Sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day, hur gärna gillar mig. Hör ni på, god vänner, så ska jag för er berätta vad vår Emil gjorde en dag i sköna maj. Upp i Katthults flaggstång hissa han sin lilla syster, stod sen långt och såg henne hänga där på svaj. Du leda mig som barn han var, fast Ida var ett nöjd. Du ingen annan svävat har på denna höga höjd. Emil! Nu ska ni få höra hur han i grönsakssoppan dök på huvudet ner och sen satt där stenhårt fast. Ut i mosins soppskål, ty hans öron var för stora, så det blev att fara till doktorn det med hast. Ujeda mig som barn han var, tror inte också ni att den som blott en soppskål har vill ej ha gossar i. Hör nu på, god vänner, inte kan jag ju berätta alla hemska hyss som vår Emil tog sig för. Men i snickarboden fick han sitta alla dagar. Tänk på det små barn om ni denna visa hör. Hur leda mig som barn han var, i hela Småland fanns ej någon så vild som Emil var och ingen annanstans. Sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-doodle-day. Sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day, sing doodle-day.
alltid tidlig ute på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bilen, og det er med et smil han drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans, små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, så som bak ring, da har han post til deg. Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt, alltid tidlig ute på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Alle mennesker kjenner bilen hans, små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, så som bang, ring, da har han post til deg. Han har post til deg. Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt, alltid tidlig ute på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt, alltid tidlig ute på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, brøtt og peter, bum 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 bum. Hammer, spiker og en tang, hva har Albert satt i gang? Pappa vil visst hvile seg, da vet Albert han er grei. Pappa sier ikke nei, trøtte pappar sier ja. Verktøy kan du godt få ha, men hold deg unna saken. Hammer, spiker og en tang, hva har Albert satt i gang? Pappa vil visst hvile seg, da vet Albert han er grei. Pappa sier ikke nei, trøtte pappar sier ja. Verktøy kan du godt få ha, men hold deg unna saken. Hammer og meisel, spiker og tang, hva skal han be om neste gang? Hammer og meisel, spiker og tang, hva skal han be om neste gang?
Albert syns at det aller morsomste av alle ting, det er når de voksne er med og leker. Det er ikke bestandig pappa vil leke. Da er det nest beste verktøykassen i garderobeskapet. Nesten aldri får Albert låne den. Du kan skade deg på sagen. Lek med Zacchaeus i stedet. Zacchaeus, det er katten til Albert. Men noen ganger vil pappa ha det rolig og lese avisen helt i fred. Og da kan man få låne verktøyet. Når pappa vil være i fred, er det ikke så nøye med hva man gjør. I dag er det sånn. Albert får bruke verktøyet, og pappa har satt seg godt til rette med en stor avis. Albert begynner med å spikre sammen noe av alle plankene. Men så er det ikke flere planker igjen. Han må nok måle byggverket og se. Kan jeg få tommestokken og måle, pappa? Nei. Men så kan du lese avisen i fred. Ja, ja, men pass deg for sagen. Ja, nå skal vi se hvor langt dette blir. 2014 millioner. Ja. Albert måler, men sagen rører han ikke. Byggverket blir for lite, ser han. Men kanskje han kunne få bruke den ødelagte krakken også. Kan jeg få ta krakken, pappa? Pappa bare leser og leser. Pappa, krakken, kan jeg få ta den? Hva? Ja, gjør det. Men pass deg for sagen. Albert henter krakken, men sagen rører han ikke. Og så spikrer Albert lenge. En så snodig ting det blir, en så snodig ting det blir. Skal det bli en fruktbutikk, eller kan det bli en trikk? Han bygger og puster og peser, pappa han leser og leser. Skal det bli en hengebro, har han bygd seg inne tro. Har du sett sånn snodig sak, hva er fram og hva er bak? Har du sett sånn snodig sak, til og med et ordentlig tak? Albert må hamre og spikke, håper at pappa vil kikke. Har du sett sånn snodig sak, propeller på og der en spak? Han gjør seg fælt i fred og ro, har Albert bygd seg inne tro. Nå er byggverket ferdig. Pappa! Pappa, se hva jeg har bygd! Så fint! Men pappa ser ikke i det hele tatt. Han bare ser i avisen. Du rører vel ikke sagen? Nei, det gjør ikke Albert. Han kan ikke få tak i sagen engang, for han har bygd seg inne. Er det en hytte, eller? Det er et... Nei. Jo, et helikopter. Og nå stiger han. Høyt. Over jungelen. Det er midt på natta. Han ser urskog. Palmer. Spennende dyr. Elefanter. Tigre. Og Zacchaeus er blitt en løve. Da rasler pappa med avisen. Du rører vel ikke sagen? Men det er akkurat det Albert har tenkt å gjøre. For nå lander han i jungelen. Og
Oj, den store farlige løven kommer løpende mot ham i rasende fart. Hjelp! Hjelp! Jeg sitter fast i helikopteret, og løven har tenkt å spise meg opp. Pappa, jeg må ha sagen. Hjelp! Nei, ikke sagen. Og nå titter pappa opp fra avisen. Alberta, hva har du gjort? Jeg har bygd et helikopter og landet i junglen. Men du sitter jo fast. Ja. Ja, kan du komme deg ut da? Nei. Men det er klart at hvis jeg får låne sagen, så kan jeg sage meg ut. Men jeg har jo sagt at sagen er farlig. Men løven er også farlig. Så da må jeg jo ut av helikopteret, pappa. Og nå ser pappa nøye på hele byggverket til Albert. Og synes det er fint. Du? Ja? Kan ikke jeg få bli med i helikopteret ditt? Nei. Det er jo sånn tomannshelikopter. Ja. Så flyr vi bort fra løven. Ja! I sammen. Og det er jo det beste Albert vet. Endelig leker pappa. Pappa klatrer opp og tar plass. Og Albert styrer. De flyr langt bort, høyt opp, og ser masse ting, leker de. Byer og havner og... Og pappa, der er en sky. Ja, og der nede ligger barnehagen. Og bussholdeplassen. Pappa, der nede går mor i bakken. Mor i bakken? Hvem er det? Hun i pølseboa vel. Så fint. Da er vi jo nesten hjemme. Da rekker jeg Dagsrevyen. Og så lander de i stua. Og pappa klatrer ned. Nei, nei. Vent litt, Albert. Jeg skal hjelpe deg å komme ut av helikopteret. Nå skal jeg gå og hente sagen. Nei, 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 pappa. Ikke sagen. Den er farlig, og du kan skade deg. Og forresten, så sitter jeg ikke fast i helikopter i det hele tatt, for jeg bare lurte deg. Albert Aabær, så du lurte meg. Og avisen rakk jeg heller ikke lese, fordi jeg var ute og fløy i tomannshelikopteret ditt. Og verktøykassen fikk jeg også låne. Pappa Aabær. I en liten by, kanskje ikke så langt fra der du bor, bodde det en koselig familie. Det var mamma, pappa, Truls og Trine, og hunden Trille. Trille var en sort, ganske stor hund, men hva slags hund det var, nei, det var det ingen som visste. For Trille hadde kommet på besøk en kald høstkveld for 2 år siden, og blitt der. Da hele familien våknet lørdagsmorgen, så var det mye ståhei i huset. I dag skulle alle sammen reise på ferie. Ja, Trille også. De skyndte seg å spise frokost, og deretter gikk de løs på alle oppgavene de hadde å gjøre. Pappa hentet bilen i garasjen, vasket og støvsuget den, slik at den skulle bli ren og blank før de reiste av sted. 2 hele uker skulle de bare være sammen og ha det gøy.
De hadde kjøpt et nytt telt, og Truls og Trine hadde fått hver sin sovepose begge to. Visst hadde de sovet i soveposer før, ja da, men nå hadde de fått sine egne, som bare de skulle sove i. Først skulle de pakke bilen, så skulle de vanne blomster og låse huset, deretter måtte de huske på at fru Nilsen fikk nøklene til huset, for hun skulle jo passe på huset mens de var borte. Mamma hadde lovet at de skulle finne en fin campingplass hvor de kunne bo noen dager. Og der skulle de bare bade og sole seg og fiske og ha det gøy. Derfor var det viktig å huske både badeballer, badedrakter, svømmebriller og fiskestang. Trine hadde ansvaret for at dette ikke ble glemt igjen hjemme. Truls skulle passe på at de fikk med seg regntøy i tilfelle regn, og lommelykt, pumpe til luftmadrassene, og maten og matskåla til Trille. Det var litt av hvert å huske på for alle sammen, men endelig var de klare. Først åpnet pappa bakdøren på bilen, så Trille kunne hoppe inn. Der hadde hun det fint. Stor plass med eget tepp og gode greier. Der kunne hun kose seg og leke litt med ballen sin og gummibenet. Og ble hun sliten, så kunne hun bare legge seg rett ned og sove en liten stund. Etter at Trille var på plass, hoppet Truran. De tok på seg beltene de også, og dermed var de på vei til Lilleby. Se der! Det er Tivoli i Lilleby! Hva sier dere til en liten Tivoli-tur i kveld, unger? Ja! Men kan vi ta med oss Trille? Ville Truls vite. Klart det, svarte pappa. Dessuten så er det visst en hel del andre dyr der også fra før, sa han og pekte på plakaten som noen hadde hengt opp på veggen til iskrembutikken. Der var det et bilde med en mann som syklet på en sykkel med bare ett hjul, mens han kastet mange baller opp i luften. Ved siden av ham sto et lite esel med et papegøyebur på ryggen. Inne i buret satt en stor, grønn papegøye på en liten huske, og så ut som den plystret eller sang, og ned på bakken var en liten apekatt som vimset omkring. «Og jeg gleder meg innmari mye!» lo Trine med papegøyestemme, mens hun husket hodet fram og tilbake, akkurat som papegøyen på plakaten. Men hva slags lite dyr var det han hadde med seg? Det så nesten ut som en katt, men katter er vel ikke så store? Tusen kunstneren, kalle mine damer og herrer, og alle barn, kom hit og se på den fantastiske tusen kunstneren, kalle med eselet Donkey, papegøyen Pelle, apekatten Charlie og den lille tigerungen. Tigerungen, sa Trine. Det er en tiger han har med seg, en ordentlig levende tiger. Kom, mamma, pappa, og Truls og Trille, så går vi bort og ser. Jammen tror jeg ikke det er en spill levende tiger han har med seg. Jeg lurer på hvor den kommer fra, ja, sa pappa. Tusenkunstneren Kalle var i full sving med å sykle på etthjulsykkelen sin, mens han kastet baller i en stor bue over hodet. Sang gjorde han også, og det gjorde faktisk papegøyen nå. Eselet Donkey hadde på seg en stor rød hatt med to store hull som ørene stakk opp av. Den trampet med beina og prøvde så godt den kunne å danse mens den viste fram de svære tennene sine til alle som sto rundt. Apekatten Charlie hoppet opp og ned mens den gjorde rare grimaser og vinket til barna. Ordentlig rar var den. Charlie er rar! Charlie er rar! Skrålte Pelle inn i buret sitt. Da Kalle var ferdig med å synge og kaste baller, hoppet han ned av sykkelen. Og så forsvant han ut med papegøyen, med esle, med apekatten og tigerungen. Og de forsvant inn i et stort, rødt telt bak karusellen. «Kom!» ropte Truls til Trine. «Ta med deg, Trille, så går vi og snakker med Kalle!» «Nei, men titte, vi har fått besøk!» sa Kalle, og strøk tigerungen over hodet. Og titta, hva kul hund de har med seg. Hva heter du for noen ting, den lilla vofsen? Den kan du ikke snakke vel, lo Trine. Den heter Trille, for den er så glad i å trille seg rundt. Trille reiste seg opp og ruslet bort til Kalle. Veldig forsiktig stakk den snuten sin bort til ansiktet på tigerungen og snuste mens den knep øynene sammen.
Trille logret fornøyd og la den ene labben opp på skulderen til tigerungen. «Titta!» ropte Kalle. «Det ser ut som den vil leke!» Tigerungen åpnet det ene øyet og skakket litt på hodet. Den så lenge på Trille, og så åpnet den det andre øyet også. Så løftet den hodet litt og kikket nysgjerrig på Trille. «Men i all verden!» ropte Kalle. «Jeg tror hvis de liker hverandre, titta hva glad tigerungen ble!» «Hvorfor er den så trist da?» ville Truls vite. «Å, det er nok en mye lang historie», sa Kalle. «Ja, ni forstår at jeg var i Indien på semester på ferie for en tid tilbaks. Og så en natt så var det som jeg våknet uten å være en, ja, en rar lyd. Og utenfor så hørte jeg noen som klinkade seg og var veldig ledsen. Og vet ni hva det var? Det var en liten tigerunge. Den så så veldig redd ut. Og ni skulle ha sett hva hungrig den var. Den hadde inte etit på många dagar. Jag gav den lite utav min mat mens jag gick och så äter mamman dens. Men ingen tigermamma var att se, förstår ni? Ja, nej, jag tror den måste ha mistat sin mamma. Ja, för jag letade efter den i 3 dagar utan att se det minsta spår utav tigermamma. Men då hade jag inget annat att göra än att ta den med hem när jag flyttade till Norge. «Da vet jeg hvorfor den er så leise», sa Truls. «Den savner mammaen sin.» «Ja, jo, jeg tror nok du har rett i det der», sa Kalle. «Vet ni hva jeg skulle ønske meg?» «Jo, det er at tigerungen skulle være så heldig at den kunne komme til en familj som hadde like mye tid å leke med den som ni har med Trille.» «Men...» Jag tror det är jättesvårt, jag är vanskelig om ni förstår, att hitta en sån familj. Allra bäst hade nog vore om tigerungen kunde hitta sin mamma, förstår ni? Eller kanske om den kunde hitta en annan tigermamma som kunde ta sig av den. För selv om den är tiger som ni vet så tränger den egentligen en ordentlig mamma. Kan vi inte spørre mamma och pappa då? Sa Truls. De har sikkert ønsket seg en helt ordentlig tiger bestandig. Ja, og så kan jo Trille leke med den også. Ja, det ser ut som de har blitt bestevenner allerede. En helt levende tiger, sa pappa med store øyne. Vi kan da vel ikke ta med oss en levende tiger hjem? Ja, for det første så blir jo små tiger også store en gang. Og for det andre, hva tror dere fru Nilsen og alle de andre naboene vil si? Jeg tror det er helt på styr, jeg unger. Ja, hvor er denne Kalle nå da? Og hvor er Trine? Og Trille forresten? De er inne i teltet alle sammen, sa Truls. Men du kan vel snakke med Kalle vel? Så kanskje vi kan få lov. Jo, vi kan jo snakke med Kalle, men han tror ikke at vi kan ta med oss en spill levende tiger hjem, og dessuten er vi på ferie. Inne i teltet var tigerungen og Trille i full gang og mært hverandre. Trille løp foran mens tigerungen løp bak og prøvde å fange halen hennes. Det så ut som om de hadde det virkelig moro sammen. Mamma og pappa hilste på Kalle, mens Truls og Trine ble stående og se på leken. Ganske merkelig egentlig at en hund og en tiger kunne leke så godt sammen. Mamma og pappa var tydeligvis ferdige med å snakke med Kalle, for de tok ham i hånden og sa adjø. «Det er nok det siste vi ser til tigerungen, ja», tenkte Truls. «Nå vil sikkert mamma og pappa at vi skal dra tilbake til teltet vårt.» «Ja, det er en avtale da», sa pappa til Kalle, før han og mamma gikk bort til Truls og Trine. «Hva slags avtale da, pappa?» ville Trine vite. «Og vi ble bare enige om noe», sa pappa og strøk henne over kinnet. «Nå drar vi hjem til teltet vårt, alle 6!» Truls og Trine så på hverandre. 6? Men de var jo bare 5! Hvis han ikke mente at...
Ja, dere har vel lyst til å invitere tigerungen med hjem? Truls og Trine trodde ikke sine egne ører. Skulle de få lov å ta med seg tigerungen? De ble så glade at de kastet seg rundt halsen på mamma og pappa og ga dem en stor klem. Ja, men der går vi da. Kom igjen, Trille. Ja, du også, tigerungen. Så vinket de farvel til Kalle. Vi skal ta godt vare på tigerungen. Stol på oss. Dagene gikk, og tigerungen så til å trives aldeles utmerket. Den lekte med Trille og ertet henne fælt, og badet i vannet sammen med Truls og Trine. På kvelden gikk de lange turer. Truls passerte med Trille i bånd, mens Trine hadde fått låne et belte av pappa som hun bandt rundt halsen på tigerungen mens de spankulerte av gårde. Overalt ble det stort oppstyr. Alle ville hilse på tigerungen. Det var ikke alle som turde å klappe den, for de fleste hadde ikke klappet en lys levende tiger før. Og så kom den siste natten de skulle sove i telt på lenge, lenge. Da de skulle legge seg ned i soveposene for å sove, syntes Truls at han måtte si det. Trille er trist, sa han. Tror du at hun er syk? Tøys og tull, svarte pappa og gjespet. Hun er nok bare trøtt og sliten. Husk at vi har hatt ferie hele 2 uker, og så mye som Trille og tigerungen har hoppet og sprettet og badet og lekt, ja, så er det jo ikke noe rart at jeg blir sliten. God natta, Truls, og tenk ikke mer på det. I morgen skal vi hjem. Men uansett så godt Truls prøvde å sove, så klarte han det ikke. Han lå og tenkte på om Trille var lei seg eller ikke. Ingen snakket noe særlig i bilen på vei hjemover. Trille og tigerungen lå rolig bakerst i bilen. Det var pappa som først sa noe. Har dere lyst på isunger? Vi kan stoppe ved den zoologiske hagen i Humleby og kjøpe is der. Skal vi gå inn og se på dyrene også? Lurte Truls på. Ja, hvis dere har lyst til det, så kan vi alltid stikke innom en tur. Og vet dere, det er tigre der også. Trine spratt opp av setet. Sprell levende tigre, akkurat som tigerungen. Akkurat som tigerungen, sa pappa, og ble i bedre humør han også. Truls og Trine hadde for lengst glemt iskremen pappa hadde lovt dem. Nå tok de med seg Trille og tigerungen og satt av sted mot buret med den store tigeren. Tigeren Sara stod på et skilt foran buret. Se så stor den er, ropte Trine. Tenk så stor blir tigerungen når den blir voksen også. Men, sa Truls, det var jammen rart. Hva er det som er så rart? Spurte Trine mens hun stilte seg på tå for å se bedre. Jeg synes at Sara også ser litt trist ut, sa Truls. Og nå så Trine det også. Kom, la oss spørre dyrepasseren hva som er i veien med. De tok med seg Trille og tigerungen og løp bort til dyrepasseren som stod like der borte. Jo, nå skal dere høre, sa dyrepasseren da Truls og Trine hadde spurt han om tigeren. Den føler seg nok litt ensom her, ja, for i India hvor den kommer fra, der hadde den mange andre tigervenner, men her er den helt alene. Mamma og pappa hadde kommet bort til dem. Det var som om de kunne lese tankene til Truls og Trine, for mamma sa, «Jeg tror nok tigerungen savner en ordentlig tiger, mamma. Dere vet, det er ikke som med hunder. Trille trives best sammen med mennesker, hun, men tigre har det nok bedre når de kan være sammen med andre tigre.» «Kom, kom!» sa dyrepasseren. «La oss vise Sara hva vi har her. Kanskje den vestlige tigren kan få henne i bedre humør?» Dyrepasseren løftet tigerungen høyt opp i luften foran øynene på Sara. Plutselig løftet hun hodet opp litt. Var det ikke en liten tigerunge?
Hun reiste seg helt opp på alle fire og knurret lavt mens hun nærmet seg sakte dyrepasseren som sto med tigerungen mellom hendene. Da ble det liv i tigerungen. Den sprellet med beina og kikket og snuste. Det var akkurat som han så noen han kjente. Sakte stakk Sara hodet fram og snuste gjennom sprinklene på buret. Ørene på tigerungen sto rett ut. Han var ikke redd engang, bare litt nysgjerrig. Sara åpnet munnen litt, stakk fram tungen og slikket tigerungen veldig forsiktig rundt omkring i ansiktet. Nei, tigerungen var slett ikke redd. Han løftet den ene poten og la den opp på nesen til Sara, akkurat som han ville si hei. Og ikke før var tigerungen kommet inn i buret, før den store tigeren ga seg til å slikke den lille søte tigerungen. Det så nesten ut som de kjente hverandre fra før. Jeg tror jeg har et forslag til dere, sa dyrepasseren til Truls og Trine. La tigerungen få være her i den zoologiske hagen sammen med den nye mammaen sin, så kan jeg love dere at dere kan komme hit og besøke den så ofte dere vil. Mamma og pappa sto og blunket lurt til hverandre. Det var vist en god idé å stikke innom den zoologiske hagen. Jeg tror jeg vet hvorfor Trille var så trist, ja, sa Truls da de var kommet tilbake til bilen. Hva mener du? Spurte Trine. Jo, du skjønner, forklarte Truls. Da Trille kom til oss, så var hun så glad for at vi ville ta seg henne. Ja, hun var alltid i godt humør og ville leke og tøyse hele tiden. Men da tigerungen kom, så ble hun liksom først glad over å få en ny lekekamerat. Men etter hvert så skjedde det noe. Å ja, nå vet jeg hva du mener, sa Trine. Litt etter litt så glemte vi nesten Trille. Vi snakket jo bare om tigerungen. Stakkars Trille, ikke rart at du ble lei deg da. De kikket rundt seg alle sammen og så på Trille som viftet lykkelig med halen. Det er godt når noen passer på en. Hva kan det være, det som kommer der borte? Det er noe rart, det er noe skummelt. Nå ser jeg hva det er, gulbrun og sorte. Det er en underlig figur. En dyr som ikke trives i bur. For det er en tiger, tiger, titti-titti-tiger. Et koselig dyr, og det sier tiger. En snill og blid bensintiger ønsker velkommen. Tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. Er du heldig så kan du også se den igjen. En fin og flott en, en rar og snål en. En koselig artig, en helt fenomenal en. Den gir deg smil, den gir deg service, med og uten bly, mens den pumper med halen. Trivelig og morsom krabat, en sånn skulle jeg gjerne hatt. Og det er en tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. Et koselig dyr, og det ser nesten ut som en tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. En snill og blid bensintiger ønsker velkommen. Tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. Er du heldig så kan du også se den igjen. Ja, jeg vil ha en tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. Et koselig dyr og med senesten ut som en tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. En snill og blid bensintiger ønsker velkommen. Tiger, tiger, titti-titti-titti-tiger. Er du heldig så kan du også se den igjen.